Med Dovrefjell i sør og Trollheimen i vest ligger Oppdal. Når istida var over, lå bygda der, skoppa for skisport. Så fra gammelt av har folk kommet fra alle kanter for å gange på ski. Skiheis kom allerede i 1953, og fra da til nå har Oppdal utviklet seg til å bli en av de beste plassene for vinteraktivitet i Norden. Flere alpinanlegg med løyper i alle kategorier, tur- og langrennsløyper i variert terreng, et moderne handelssentrum som oppfyller de fleste krav. Oppdal har fostret mange en kjent skiløper. Mest kjent er Erik Håker, Håkon Mjøen, Odd Sørli, pluss en rekke andre både innen langrenn og telemark. I 1976 ble det opprettet en idrettslinje ved Oppdal videregående skole. Den er i dag kjent som skigymnaset i Oppdal. Oppdal videregående skole, forkortet til OVS, er en ny og moderne skole like i nærheten til sentrum i bygda. Skolen har i tillegg til hva du forventer å finne på en moderne skole, en stor skistall. Her kan elevene preppe skia sin, til velsignelse fra mange hybelverter rundt omkring. Et stenkast unna OVS ligger idrettshallen med styrketreningsrom. Svømmehall, fotballbaner, moderne friidrettsanlegg og på vinterstid skøytebane. Mange allmennfagstimer som de har på de andre studieretningene. Men det som er litt særpreget for oss da, vi som har gått idrettsfag, det er jo de studieretningsfagene som er her. Idrettsfaget er delt opp til idrettsteori, det omhandler fysiologi, anatomi, bevegelses- og treningslære. Idrett og samfunn skal være med på å gi elevene historisk og politisk perspektiv på idrett. Treningsledelse, det er teori og praksis som gir innblikk i det å være trener, lærer i aktivitet. Aktivitetslære, det er trening i skolens fordypningsidretter, som er alpint, langrenn og friluftsliv. Og det er 9 timer med trening i uke i skoletida. I tillegg muligheter for trening på kveld og helg. Jeg heter Kurt Asle Arvesen og kommer fra Eresør i Romsdal. Og jeg begynte på Oppdal for 2 år siden, hvor andre året nå. Og jeg startet her oppe for å søke et idrettsmiljø og kombinere idrett og skole. Her med fine, stabile snøforhold og mange muligheter for å drive andre idretter. Om vinteren da, så er det fin is her som vi kan gå på skøyter, og om sommeren så er det grusbane som vi kan sparke fotball. Og her da, med lysløype, med stadion her,
med et fridansanlegg med fint tartandekke. Jeg bor på Oppdal her på Hybel, og bor sammen med en annen. Da. Så når vi kom på skolen her, så har skolen ordnet meg Hybel. Da. Det synes jeg er ganske fint da, for å bli litt selvstendig og flytte litt hjemmefra. Og vi trivs bra opp på Hybelen her på Oppdal. Kom igjen, Marie-Johanne. Det er bra. Ja, det er brukbart det. Prøv å få en litt lengre glidfase. Prøv å utnytte glidfasen enda litt mer. Du har relativt fin rytme, men prøv å utnytte glidfasen. Ja, her på skolen så gjennomfører vi 5 treningsøkter i uka. I tillegg så har vi en del samlinger. Da har vi brukt å ha et par samlinger på barmark, og vi har en snøsamling av litt lengre varighet. Og i den daglige treningen så prøver vi å vektlegge systematikk og få innblikk i treningsprosesser. Og på samlingen så legger vi et solid grunnlag for det vi skal drive på med videre utover vinteren. Det vi har gjort, vi har blant annet vært inn på idrettshøyskolen i Trondheim og testet maksimalt oksygenopptak på testsenteret der. Og vi har også målt en del sånn melkesyreinnhold og sånn i blod på forskjellige belastninger. Skolen min er en ting som mangler, er at det er for lite jenter. Så nå oppfører alle til å søke. Alle jenter til å søke. Helt enig. Flere jenter. Det trenger vi på skolen. Velkommen til Oppdal. Her går jeg på skole, Åne Sæter. Her er skolen. Her bor jeg. Se alt du har å kjøre i. Helt opp. Klart for dette. Vi får trent mye og konkurrert mye, men vi kan også slappe av og gå ut og ta en pizza eller dra på kino. Vi trener mye på ski, og vi får også kunnskap gjennom idrettsfag om hvordan vi skal trene på egen hånd. Ja, da er neste øvelse. Vi skal ta gummibein. Veldig viktig at vi da klarer å være løs og ledig i beina. La knærne gå frem og tilbake. La skia løpe helt vilt nedover. Slapp helt av. Armene i posisjon. Greit. Kom igjen, første løpet starter. Ja, det er bra! Hva mener du, Anne, er det vanskeligst med å bli en god skiløper? Nei, det blir kombinasjonen av fag og idrett, må jeg si. For det kjører komplisert, må jeg si, med fritid og sånn. Fag? Skal du bli god på ski da? Hva skal du med fag? Ja, klart, jeg må bli god på ski, men du er nødt til å tjene litt penger på det før det skal hjelpe nå. Så du er nødt til å ha med fag helt frem til du blir skikkelig god. Du skal bli noe etter du er ferdig på ski, du har kanskje? Ja, jeg vil helst bli det, ja. Hva kan du bli du da, hvis du har gått skigymnasiet? Hva blir du etterpå? Da blir jeg kanskje næringslivet, det vet jeg ikke. Det blir det jeg har lyst til. Har du noe nytte til utdannelsen du får der da? Ja, det regner jeg.
Ellers så ligger det ikke an. Du har vært ganske god på ski nå. Hvorfor har du vært god på ski nå de siste to årene? Nei, jeg er sta. Jeg har lyst til å vinne, og jeg har kjørt mest på ski. Og de som er helt på skolen her, med meg. Mener du at du kunne ha fått et opplegg, eller har du hatt mulighet til å kunne stått på ski mer hvis du har bodd i en annen plass? Nei, egentlig ikke, det må jeg si. Hva er det beste du tykker med at du går her på Oppdal? Hva gir det deg mest? Nei, jeg må si det får noen gode anledninger til å kjøre mye på ski da. Det er jo det da, og så har du så mange varierte bakker, og variert føre fra bakke til bakke. Men det er jo mye dårlig også, egentlig synes jeg da, for de kommer med størst fresen til vanskelig som vanlig. Synes du har et godt støtteapparat i trenere og servicefolk og sånne ting? Synes du det fungerer bra? Ja, det synes jeg fungerer bra, på, i hvert fall på skoleopplegget her da. Det har vært litt dårlig før videregående da, som regel, synes jeg da. Ja, det bærer noe av sånn hva det var feil? Ja, det synes jeg. For mitt sitt velkommen i hvert fall. Der prøver vi å imøtekomme alle elever og nivå. Vi differensierer tilbudet slik at alle får en fin mulighet til å utvikle seg utifra sitt ståsted. De beste får mulighet til å bli med på et utstrakt rennprogram med, hvor vi kjører på FIS-renn og junior-NM, senior-NM. I år så har vi faktisk en til junior-VM også, så det er bra. Det er ganske hardt å være elev på skigymnaset Oppdal. Du skal ha orden på deg selv. Det kreves at du følger opp bra på skolen, henger med der. Gjør de fagene du skal, gjør lekser. Du skal ha mye på trening, barmarkstrening. Du skal henge med på samlinger, skitrening. Alt det der krever at du er en ryddig person som har oversikt over deg selv og er godt disiplinert. Ja, da er det neste øvelse. Det kan jo være litt ekkelt hvis skoene ble etter når de legger deg, så fryser de over natta. Må du tyne dem og stormsikten der borte. På friluftsliv så er det både artig og lærerikt. Vi lærer hvordan vi skal oppføre oss i fjellet, i skog og mors, til hver tid, hele året rundt. Ja, når vi skal lage snøhule, så tar oss først å finne oss en fin skavl. Og vi må passe på at det ikke er noe rasfar, og sånn at det er sikkert å grove der. Og så går vi over med sondestenger for å se ikke at det er djupt nok. Og at vi får en fin og stor hule. Og da kan vi gjerne gange inn med to innganger, sånn at det blir mye snarere å grove, sånn som vi har gjort i en hula her. Og da tar vi oss en forhøyning der vi ligger da, og graver inn forhøyningen. Sånn at vi får oksygenet opp og blir lett å puste. Og så tar vi oss og runder av taket, sånn som vi har gjort oppi her, sånn at det ikke dryp. Og da tula da siger sammen. Så har oss det fint hele natta. Godt å stande opp da. Ikke en blaut. Hallo, hallo! Ja, hvordan er det din nå? Vi tar en tone. En, to, tre. Nei, jeg! En, to, tre.
spagetti heia fra omskroken vekk, så glad og så fri. Og store hvite skogen tar jeg veien. Så frekk! På friluftsliv så er vi ut året rundt. Da lærer vi hvordan naturen fungerer, hvordan du bør oppføre deg, og hvordan vi skal ferdes sikkert rundt omkring. Høst og vår går med til spesialisering innenfor ulike aktiviteter. Elvepadling i driva gir oss friske stryk og nærkontakt med elva. For å mestre dette godt nok, benytter vi oss av varmt og stille vatten i bassenget. Her trener vi på eskimo-rulle og på det å ha kontroll over kajaken. Klatring i fjell og på klippa gjør skoletiden spennende og utfordrende. Inndørs klatring gir oss fingerstyrke og lengsel etter å få start klatringa til våren. Før jeg begynte på Oppdal her, så trodde jeg det var bare for idrettsstjerner, men det er det ikke. Skolen her er for alle. Og alle som kommer hit, de kan holde på det nivået de er med på når det gjelder idrett. Ja, vi skal altså svinge rundt portene her. Det er fire første, fem første her. Så skal vi gjennom skråportene, står det. Der skal vi bøye oss ned når vi kjører under her. Så skal vi rundt de fire portene som står der nede. Så stopper dere der, så må Eli stå. Det er artig å planlegge og lede trening for barn og ungdommer. Vi får bruke mye av det vi kan om vår egen idrett, og vi lærer å ta ansvar. Det er nyttig hvis du tenker på en trenerkarriere senere. Vi får den samme kompetansen som NSF sitt B-trenerkurs gir. Mange av dem som har gått på OVS er i dag trenere på alle nivå, fra skiskole og klubb og helt opp til World Cup-lag. Ja, da tar vi matthause. Vi kjører fritt ned. Pass på lausene nedover her. Kjør fritt ned. Har du sterke interesser innenfor alpint, langrenn eller friluftsliv, og du i tillegg er en god skiløper som ønsker å bli enda bedre, er skigymnaset i Oppdal ditt første valg. Her kan du legge grunnlaget for en skikarriere og en yrkeskarriere. Vi har lagt forholdene til rette. Det er din innsats som avgjør om du når toppen.